Jeg heter Inga Lund og jobber ved Forsvarets spesialkommando. Der har jeg vært i 23 år. Først som operatør, og de siste årene så har jeg vært ansvarlig for å utdanne nye spesialjegere. En spesialjeger skal kunne løse alle typer militære oppdrag. Han skal kunne løse kontraterroroppdrag, men også klassiske spesialstyrkeoppdrag. Han skal kunne jobbe under alle klimatiske forhold, fra arktiske strøk til ørken. I første rekke så kreves det motivasjon. Og så kreves det en relativt god fysikk. Og ikke minst så kreves det betydelig vilje og evne til å tåle ubehag over lang tid. Det er vanskelig å gi noen enkel beskrivelse av en normal spesialjeger, fordi de kommer i alle former og fasonger. Vi har store og vi har små, vi har folk med brede skuldre og vi har folk med smale skuldre. Vi har bønder og vi har akademikere. For å bli spesialjeger så må du ha gjennomført førstegangstjenesten. Dernest så må du gjennomføre 3 uker langt spesialjegeropptak, og etter det så må du gjennomføre 12 måneder med grunnutdanning før du blir ferdig. Det første når det gjelder å forberede seg, det å være helt sikker på at du klarer de fysiske minstekravene med god margin. Dernest så er det viktig å kunne orientere godt, det sparer en for mye tid. Og til slutt så må du kunne gå langt og bære tungt, og det er de 3 viktigste tingene. Jeg tror at 60-70% av opptaket det sitter i beina og skuldra og ryggen. Resten, det er motivasjonen.